famous men in Mogami, yeah. Yeah. All taking the challenge. Yeah. Hallo, og velkommen tilbake til en ny video. Som dere ser, så er vi guttene tilbake, og vi er på Burgessen. Der har jeg vært før, en gang med Trym. Det kan dere se en liten snippet av her. Vet du hva, jeg vurderer å... Fy faen, altså. Bare få opp en god rett nå. Og nå er jeg tilbake med Ludvig og Selmer. Yeah. Og som dere kanskje vet, og har følt med på, så har vi spist burger før. Det er det tredje gangen vi gjør det. Ja. Jeg har feilet begge de to andre gangene. Derfor skal jeg redeem myself med å ta den ultimate kilosburger-challenge. Der er en kilosburger, fries og en shake. Og løkringer. Og løkringer. Jeg tror det er finalen på vår burger. Det her kan man si, third luckiest of charm. Third times of charm, kanskje. Ja. Ja, men jeg synes det er så fløyt siden vi har snakket med oss mer siden vi ikke får det. Ja, og hvertfall hvis det er sånn at du har haft det igjen. Have you ever done this challenge? I tried once upon a time. Yeah. And I just did it with the smaller size burgers that we have. Okay. And not even close. Okay. Let's go. That gives a lot of confidence. Oh. 3, 2, 1, and go. Thank you. Thank you. Enjoy. Okay, jeg skal være mora med på kanten en gang. Da er vi i gang. Jeg skal spare den, for jeg blir så satt. Jeg lover. Det er lifesaver. Jævlig god burger. Jeg bare gruer meg til en tretten i magen. De vet at de har tjent 1500 kroner på oss. Men det skal vi motbevise dem. Men det er bare så skummelt at når du spiser den, så har du en hel burger der. Nå begynner du ikke å matche den et nok. Det er nok burger. Ja. Det der er en stor jævla burger. Oi faen, hvor galt. Det var jævlig. Jeg er ikke fransk, men jeg føler det går for fort frem. Jeg føler det går akkurat fort frem. Det er akkurat det. Flytter det. Så da var det stedet rundt til deg. Fremmer. Vi har den da, så har vi enda en burger der i Folberg. Hvorfor gidder jeg? Holy bang, glem det her også. Hvordan var du nært til å gjøre det her? Jeg har bare spist. Det er det her siste greia. Ja, det er sånn. Kjemmer litt godt an. Men hva gjør det stort? Nei, ja. Hvorfor var det? Sterk. De vet ikke at jeg nesten er nært før, så nå tror jeg de har sabotert. Skylig. Ja, de kommenterer dem på topo her. Det er så ekkelt å gjøre. Men det er litt dykk også, da kan jeg helt tegne dem. Ja. Om jeg møter noen kjendis, kommer jeg til å skrive. Jeg møter noen kjendis. Ja. Men det er viktig å vise meg. Jeg så det akkurat når jeg sa det. Ok, ja. Da kom. Når jeg begynte så jeg det veldig, jeg bare sa, faen. Du gjorde det før meg. Jeg lemmer ikke ett sånn tankkjøp på år. Jeg tror ikke hvorfor folk har fått med det her. Nei, ikke sånn å leve med det her. Det er jo bare å gjøre det. Det er farlig å være så her med etter det her. Helvete, jeg må stoppe. Det er ikke vitt å gjøre det fort her. Egentlig så burde man jo ete før 20 minutter. Hvis du får det før 20, så rekker ikke mange å kjenne at
har vi få mer som jeg egentlig er. Extremely well. Kommer du tilbake til å virke mye? Det finnes på engelsk også. Sekretisk. Men nå kommer jeg til å bombe litt her. Jeg er svett bak ørene. Jeg går. Men jo nærmest igjen er mett nå. Men da kommer det til å se her. Åh, jeg er så mett. Nå får jeg ikke trekk, og jeg får ikke trekk. Så får han en selv. Og så kommer han hjem, så kommer han til å et sjokolade, potetgull, og så enda en middag senere i dag. Det er det første burger. Det er helt sykt at du enda er oppe og går her. Jeg ser bare på denne burgeren min, ligger der. Hva faen er det sånn? Det er det jeg har plukket fra meg nå. Ja. Han sitter og ser på meg og ser. Sushi-ning var aldri i magen din. Nei. Jeg lurer på om jeg fikk litt. Ja. Men det var den ene gangen jeg tygget som faen. Ja, men det kom jo rett opp mot trappen med sånn mafa. Altså, de snakker om at shaken var vanskelig. Det har vært vanskelig uten å shake. Ja, det var veldig verre. Ja, mye verre. Under control over there? Yeah. We're gambling in the kitchen on you guys as well. So okay. You get it, yeah? We will try our best. I guess it's... jævlig sjokkert over selv med sin effort. Ja, jeg går faktisk. Det er helt sykt for meg. Sånn. Åh, heldig kul. Åh, jeg har kul der. Men dette koster meg bare 500 kroner og mange problemer. Jeg var helt ærlig, så tror jeg ikke smakte deg. Nei, var det bare spy? Nei, du kom på sånn her sted. Faen, jeg skjønner ikke hva som skjedde, men nå spyrer jeg. Ja. Det er helt akkurat ikke noe. Men se nå på det her, ser litt ut med det her hjertet. Men jeg ser ikke noe sjans i avhet på at det klarer en der. Men det gjør ikke en her heller. Men vet du hva, det her er siste gang jeg gjør den her noen gang. Nå setter jeg på lokalen. Wall of Fame leker nå for meg. Ok. Det er aldri å gå. Uff, det her er det simste jeg forsøker noen gang jeg har gjort. Det burde jeg si hvis jeg er enn jeg får betale for her. Det har ikke sjans. Nei. Men du er desikrert lengst frem. Det er jo litt av meg jævlig her. Det er jo fett her, når jeg tenker om. Det er alt fett. Nei. Så hvis jeg sender dere over på ditt fat, og så hadde vi spist det lille igjen. Og så hadde vi sagt, for da måtte vi bare se 500, så hadde vi fra. Så vi der. Ja, men så sender jeg til 10. Og jeg har spist. Men derfor skulle vi ha gjort det. Vi skulle ha gjort sånn her. Jeg blir aldri å klare å ete opp det her. Men det der ser helt godt ut da. Nei, det er jævlig. Jo, men det er ingenting som er digg med det her. Jeg tror ikke jeg hadde klart det på en time. Nei, faen, det hadde ikke hjulpet med en og en halv. Det er klart. Dette gikk dritt dårlig. Det var over. Se om du tar for deg i dag. Ja, ja, gjør det. Ludvig sitt. Mitt. Her er det bare brød. Det er ikke noe kjøtt. Nei, han sender meg bare et brød her. Og fries. Så han sender meg var absolutt nærmest. Det kan man si. Men det er som å treffe stanger i fotballkampen. Det er ikke nært. Ikke nært. Nei, eller ikke nært nok. Det er ikke mål. Nei, det er ikke mål. Og det her kan kun være mål. Så ikke det beste. Du må ikke presse meg, må du ikke. Ikke press. Ok. Bare sånn post-intervju. Okay. Post-intervju. Film det nå. Ja. Du, det her var heavy. Beep! Det var insane. Jeg spiste kanskje mest, men absolutt mest. Fortsatt ikke nært. Det var sånn. Jeg synes det var kun pain in the stomach. Og det sett så i mellomgulvet også. Det... Jeg var en fries unna å spy, så jeg måtte bare gi meg.
Og så fikk vi jo vite at det var 10 minutter igjen. Ja, det drepte bare alt av håp. Nå går det greit, faktisk. Når vi, med en gang vi røyste, så gikk det bra. Nei. Jo. Men jeg er stapp med at jeg har liksom, som man ser med seg, i mellomgulvet. Ja. Det ligger liksom akkurat her. Men misfornøyd som bare F. Jeg bruker som regel å være best. Helt ok. Ja, best faktisk. Du tappte faktisk nå. Nå hadde jeg ikke en bra dag på arbeid. Hva skal folk gjøre hvis de vil se noe? De må kommentere nedfør, igjen, hva dere vil se. Neste challenge er. Dere bare skriver alle challenger dere noen gang har sett som dere vil se på denne kanalen. Så det må ikke bare være spising? Nei, det kan være alt mulig. Så bare skriv det nedfør. Vi tar imot suggestions. Thank you. Det var bra sagt. Takk.